Er dere ute på tur? Er det ikke flink å passe på små syskene? Ha, til og med ned til de andre. Å, du er flinke. Koser dere på grønne gråset. Ivan Thomas. Sånn en fin dag. Helt ned til de andre alpakkene. Jeg traff deg nå når jeg var på vei ned til Bjørhuset. Hei dere, nå må dere være snille med deg, Nicoline. Ja. Jeg er her og passer på, Nicoline. Ja. Ja, der er de små, ja. Ja. Det er små Tinus, du kjenner nå deg. Bare vær snill da. Her er pappaen din, Nicoline. Går bra. Går bra. Ja. Er du så flinke? Også på disse små. Ja, det er det. Thank you.